Du ble nesten ferdig med første runde av Turning Stone Resort Championship, Henrik. Det var en brutal start. Fortell litt om runden din. Nei, ja, det som du sier. Det var litt brutalt. Jeg trodde en stund jeg skulle gå på 90. Men greide heldigvis å snu det etter hvert. Så har tre hjul igjen og ligger på par, så det fornøyd med det. Du lå tre over ganske tidlig, har jobbet deg knallhardt tilbake igjen. Jeg synes det er bra kjempet. Du spilte veldig bra en periode der. Hva er det som ikke fungerte 100% da? Det har vært sånn marginer en stund nå med vært på hullkanten, eller på hullkanten med pøttene og men i midten sånn å si, så satt spillet veldig bra. I starten gjorde det ikke det, og ikke helt på slutten. Da følte jeg ikke jeg hadde helt kontroll på slagene, men scoren er jeg kjempefornøyd med den starten jeg hadde, så tar jeg par i dag, altså. Det har blitt en lang dag i dag, og du sier at du har spilt dårlig mot slutten. Er du sliten, eller hvordan blir det med sånne lange dager? Nei, jeg ikke sliten, men det blir mye venting bare, da. Så det jo mest sånn, ja, hva skal man si, mentalt. Men jeg ikke noe sliten, men det er en lang dag. Det jo kvart over åtte eller halv ni snart, så det på tide å få i seg litt mat. Du hadde utrolig mange birdie-muligheter i dag, som tar hullkanten. Er det det som har vært litt av problemet ditt de siste ukene? Føler det. Det har vært litt for mange ut og alt for få inn. Så jeg sliter med å liksom føle at jeg må jobbe for hvert eneste slag, og jeg får ikke noe særlig gratis. Jeg greier ikke å bygge opp noe moment, som det heter, og får ikke noe å jobbe på, da. Jeg må alltid jobbe meg tilbake, som jeg gjorde i dag. Men dra fra banen i dag forholdsvis happy, og håper jeg kan bygge på det i morgen. Nå har du tre hull du skal fullføre i morgen tidlig, og så er det en runde nummer to. Hva tenker du med den runden? Går du litt mer aggressivt til verks nå, eller du har spilt ganske aggressivt i dag, riktig nok, men hva tenker du før morgendagen? Nei, det er håper å runde denne runden her greit, og så blir det jo bare å kjøre på, da. Det er ikke så langt unna at det sitter bra. Det er veldig lite som skal til, men jeg håper jeg kan finne et eller annet i natt som gjør at jeg kan få den til å ha en sånn liten draw jeg vil ha, i stedet for en liten fade. Så jeg håper det kommer en liten draw i morgen. Du har fått med deg noen nordmenn helt til ingenmannsland. Dette er jo, vi aner jo ikke hvor vi er engang, men hva betyr det? Det er kjempehyggelig og kjempeviktig. Det er dere som har gjort at jeg har gått på par i dag. Altså jeg tror jeg hadde gått på 90 hvis jeg hadde vært ute i ingenmannsland her alene, så hadde jeg nok dratt ned capsen ganske langt ned. Nei, det er kjempehyggelig. Det er ikke ofte jeg treffer nordmenn her borte, så det er fint å omgås med litt nordmenn. Da tar vi selvfølgelig æren for den, og vi gleder oss til i morgen, og da skal vi skyte lavt, og vi skal heie enda mer. Tusen takk. Takk for det.